Hei sann, mitt navn det Espen Faugstad. I denne videoen her så skal jeg vise deg hvordan vi fjerner støy i et bilde. Å fjerne støy, det bør være det siste du gjør i en redigeringsprosess. For når du redigerer et bilde, hvis jeg skulle redigert dette bildet her, mens jeg redigerer det, så er det veldig ofte at du fremhever støy. For eksempel, dette bildet her litt mørkt, så jeg vil gjort det litt lysere, så vil jeg kanskje gjort det litt mer intenst, logget til litt clarity, kanskje logget til litt kontrast, og her nede har vi et veldig lyst område, så det vil jeg prøve å fikse litt med å dra highlights ned til for eksempel minus 50. Og så hvitbalansen, sånn. Ok, i denne prosessen så har jeg fremhevet støy som ligger i bildet. Hvis jeg zoomer inn her, så ser du, dette bildet her, det har faktisk ganske mye støy. Og da blir jeg litt sånn nysgjerrig, hvordan brukte jeg kameraet mitt når jeg tok dette bildet her? Og da kan du se, ok, jeg hadde en lukkertid på 13 sekunder, blenderåpning på F13 og en ISO-verdi på 100. Men til tross for at jeg hadde en ISO-verdi som var veldig lav, så er det likevel blitt lagt til ganske mye støy i dette bildet. Og nå gikk jeg til 8-1, jeg skal gå til 3-1. Sånn. Her ser du veldig mye støy. Og her har du veldig mye støy. Da skal vi gå inn i detail-panelet og se litt på hvordan vi kan fjerne dette støyet. Det er to forskjellige typer støy. Det ene heter luminance, og det andre heter color. Luminance, det er rett og slett støy i lyset. Og color, det er støy i farger. Altså ujevnheter i farger, eller ujevnheter i lys. Og her har du masse ujevnheter som du ser her. Dette er støy. La meg finne fargestøy for deg. Fargestøy er ikke så synlig, men hvis du zoomer skikkelig langt inn, og det er det vi skal gjøre nå. Nå skal jeg gå til 8-1, og så skal jeg finne et område som har fargestøy, synlig fargestøy. Ja, det har vi overalt her, men ok. Nå må jeg først finne et område som er veldig synlig. Ja, det er synlig overalt her, merker jeg. Ok. Her har du ujevnheter i fargene. Du har en del farger som er støy, rett og slett. Og når jeg øker den, så fjerner jeg de. Se på dette området her. Det har noen sånn rosa farger, og så er det sånn lyse grønne farger, og så er det noen rosa farger der, og noen rosa farger der. Dette er støy. Ta den opp til 100%, følg med hva som skjer. Da forsvinner de. Ved hjelp av denne her, drar jeg den til høyre, så henter jeg inn igjen fargestøyet. Drar jeg den til venstre, så fjerner jeg enda mer. Så ved hjelp av denne spaken her, så kan du tilpasse litt hvilket resultat du får over. Skal vi se, jeg skal fjerne ganske mye. Sånn, da er jeg fornøyd. Og så skal jeg bevege meg til dette området. Og nå er vi zoomt veldig langt inn, så jeg går til 1-1. Nei, jeg går faktisk heller til 3-1. Ok, så her har du masse fargestøy. La meg ta den til 100%, det er veldig mye, men følg med hva som skjer da. All støyet forsvinner. Men i denne prosessen her så forsvinner veldig mye annet. Tekstur i bildet forsvinner. Skarphet i bildet forsvinner. Og bildet ser generelt sett litt falskt ut. Så derfor bør man alltid jobbe med disse her, så du finner akkurat hvor mye du skal bruke. Det er lurt å bruke de minst mulig, sånn at du får et bilde som ser realistisk ut, og likevel inneholder ganske lite støy. Så jeg skal dra den oppover. Jeg tror rundt 60 er passende. Og hvis jeg nå vil finjustere dette resultatet her, så kan jeg bruke denne spaken her. Dra den til høyre, henter jeg inn igjen støyet. Dra den til venstre, så fjerner jeg enda mer. Og nå vil jeg tilpasse den. Se på dette området her, hvordan det mister en god del detaljer. Så jeg vil plassere den, skal vi se, rundt dette området her. Kontrast, det fungerer på den måten at du legger til kontrast i kontrastfylte områder, der du gjør kontrasten enten større eller mindre.
og jeg vil ha den sånn her. Og så kunne jeg kanskje gjort dette bildet her ørlite grann skarpere, og så masket vekk effekten, enda litt skarpere, fjernet litt mer støy, sånn som dette. Ok, nå har vi fjernet kjempe mye støy, og vi har gjort bildet her mye, mye bedre. La oss se på før og etter. Det var før, og det var etter. Se hvor mye støy vi har fjernet. Og vi har likevel beholdt skarpheten i bildet. Så det var hvordan vi fjernet støy i Lightroom 5. Mitt navn er Espen Føgstad, og på vegne av utdannet.no og foto.no så ønsker jeg deg en riktig god dag videre.